Thank you.
Hei med deg. Hei. Jeg får ikke til å kontrollere det, sant? Nei, men... Fordi at altså, banen er ikke klarert for at du går på hvis du tar inn en løpspill for å kunne kjøre etter å løpe igjen. Thank you.
Thank you.
Radio? Thank you.
Thank you.
Get her flag. Prøv å få sendt han ned etter. Thank you.
Yeah.
Mm-hmm.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nei, faen, han har ikke fått lukket.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ha ha.